Jentene er i gang, og de er med nummer 4 på plata fra Sola, Lise Katrine Røv, som er kjappast ut når bommen faller. Lise på vei ut av første svingen og passerer meg nede ved andre strekka nå. Madeleine Falk-Nilsen fra Gressvik henger godt på også bak her. Lise Katrine Røv ser ut til å ha god kontroll ut av svingen. Og har også fått en god luke nå ned til Madeleine. Lise Katrine Røv fra Sola her også, helt i teten på vei ned til målstreken for å innkassere heatseier i B-finalen. Heatseier til